Om du har betalingsversjonen av Mentimeter, så kan du med fordel bruke denne programvaren som ditt presentasjonsprogram, som din PowerPoint. Du kan selvfølgelig importere hele PowerPoint-presentasjonen din, og så bearbeide den videre i Mentimeter, eller du kan rett og slett bygge opp hele presentasjonen i denne programvaren. Og da kan det være greit å ikke bare ha quizspørsmål, men også ha innholdskomponenter. Og innholdskomponentene, de finner du under Content Slides, som du ser her på skjermen nå. Der kan du legge inn forskjellige ting, sånn som kulepunkter, bilder, videoer, storskrift, sitater, dokumenter, tall og så videre, som du ser av alternativene som ligger borte til høyre her. Og det handler da rett og slett bare om å legge inn lysbilder med den type innhold som beskrives av ordet borte til høyre her. Nå prøver jeg for eksempel heading, trykker jeg på heading, og så går jeg inn, og så går jeg og skriver inn, hva skal det handle om? Jo, det skal handle om studentresponssystemer, og så skriver jeg inn forkortelsen SRS under på denne måten. Og så har jeg måte lagd denne informasjonssiden. Etter at jeg skriver inn teksten, så har jeg muligheten til å gå bort til høyre, og så kan jeg dra forskjellige slide i rekkefølge i forhold til hverandre. Så dette er på en måte åpningssiden min da. Så kan jeg når som helst gå inn og trykke på Add slide, får da opp en blank slide, og så velger jeg da hvilken av de forskjellige funksjonene her som jeg ønsker å få med inn i min presentasjon. Og her er det mange valg å velge mellom, som du kan fråtse i forhold til hva du trenger. Jeg tror vel det var en kort og grei introduksjon. Det er altså innholdskomponenter som kommer mellom quizene.